sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Guro, det er mat på mandag, og i dag så skal vi lage meksikansk svinegryte fra meny.no. Jeg linker oppskriften under. Den her så bare så fantastisk god ut at vi bare hadde nødt til å prøve. Vi skal innrømme at vi har byttet ut bønnene med sopp. Vi er ikke sånn kjempeglade i bønner, jeg liker det bedre enn Pia. Men det her kommer til å bli mat som Pia skal ha i kjøleskapet til i morgen også. Og da tenkte vi at da kutter vi ut bønnene, og så tar vi opp i sopp som vi liker godt. Man switcher det litt, det er lov. Vi går fort gjennom ingrediensene. En pakke tacokrydder, 3 dl vann med 1 buljongterning oppi, 1 boks hermetiske tomater, 1 paprika, 1 løk, svinekjøtt som er i strimler, salt, pepper, olje til steking, sopp, en halv stor finhakka rød chili, og 4 hvitløksfedd som også er finhakka. Som vanlig så har vi doblet hvitløkmengden, fordi at 2 hvitløksfedd var egentlig det da. Vi må da ha mer enn det. Så nå skal vi begynne bort på gryta vår. Jeg skal hente gryta. For vi skal brune kjøttet først, og da skal vi gjøre det i litt olje. Så da tar jeg bare det opp i kjelen. Da har vi opp i kjøttet. Når kjøttet er brunet, så har vi oppi sopp, løk og paprika. Vi bruker forresten søt paprika. Og hvitløk og chili. Nå skal det få surre i 3 minutter, og så skal vi ha oppi mer. Nå skal vi ha oppi tacokrydder. Vi blander det ut etterpå. Boks med tomater. Skulpe, skulp. Så skal vi ha oppi buljongen og vannet. Og så får vi alt sammen. Og litt salt og pepper. Så rører vi sammen, og så skal det her nå koke i 20 minutter. Gryta er ferdig, fikk 20 minutter. Jeg og Pia sto nå litt og diskuterte hvordan man hadde servert den her. Det hadde helt sikkert vært kjempegodt hvis man hadde litt kokt ris til, som du enten kunne blande opp i gryta, eller servert at gryta over risen når du skal servere den. Det hadde sikkert også vært kjempegodt med litt tortillaschips til, med litt rømme, eller med en litt sånn hvitløksdressing eller noe sånt til. Så jeg tenkte jeg bare skulle smake på den, for han lukter i hvert fall veldig sånn godt og taco-aktig. Men han er så varm, jeg kjenner det nå med en gang. Jeg bør også kanskje spise det her med skje og ikke med gaffel. Det var veldig godt. Det er en veldig sånn taco-smak på det, men det er jo egentlig bare godt det. Og den her blir jo kjempefin nå på høsten. Hvis du enten bruker litt mindre væske, sånn at han blir litt tjukkere i konsistensen, så kan du ha den i tortillas. Eller, hvis du blander risen i sånn at ikke han blir så flytende, så kan man jo lage litt sånn burrito-aktig han. Går også. Nok en god oppskrift som jeg vet at jeg kommer til å lage flere ganger, fordi at den her var skikkelig, skikkelig god. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!